Så, hvordan var det dette var igjen? Det er litt vanskelig å huske. Det virker så, så lenge siden. Aha. Ja, har det. Dere bør velge meg fordi jeg er ambisiøs. Fordi jeg er veldig ambisiøs. Jeg har ståpåmot og arbeidsvilje. Og jeg har ståpåvilje og arbeidsmot. Det brenner i meg. Og jeg er villig til å gi mye av meg selv for å oppnå det jeg ønsker. For jeg er en skikkelig go-getter. Christian Gunstad heter jeg. Christian Gunstad er mitt navn. Christian Gunstad... Det her kommer til å gå jævlig bra, ikke sant? Jeg heter Christian Gunstad. Du kommer til å imponere dem stort, det skjønner jo du også. Faen, det her kommer til å bli starten på en stor karriere, for den jobben her, den kommer du til å få. Yes. Vi fant aldri ut hva som egentlig feilet meg. Mamma sa jeg bare var lat. Pappa sa noen måtte ha tuklet modet mitt. Selv mente jeg vel det var en blanding. Du vet allerede svaret. Gjør du ikke? Nei. Jo da. Bare tenk deg om litt grann. Fordi jeg er ambisiøs. Jeg står på mot og arbeidsvilje. Det brenner i meg. Fordi jeg har lyst til å oppnå suksess. Og gi mye av meg selv. Fordi jeg er en go-getter. Nettopp. Derfor er du det perfekte våpen. Et våpen vi kan kontrollere. Helvete, hvordan fikk du til det? Du lurer kanskje på hvorfor du bare noen ganger slokner. Vel, vi har tuklet litt med hodet ditt, og vi har ventet lenge på denne dagen. La meg bare spørre deg en ting. Hva gjør det aller mest sint her i verden? Salg av livsstil. Å nei, ikke noe lenger. Typisk. Tilbake til begynnelsen. Dette er ikke meg. Det er bare et bilde. Dette er ikke meg. Christian Gunstad. Det er meg. Ja, du kan komme inn da. Nei, seriøst. Selv eller ikke? Nei, jeg gir noe faen. Hei, Henrik Lindgaard. Kom igjen, Christian. Christian Gunstad heter jeg. Hyggelig. Slå deg ned. Ja. Jeg må tilstå at CV'en din leave something to be wanted. Anglicismer går meg på nervene. That having been said, hvorfor i all verden skal jeg velge deg til jobben?
Kom igjen, Christian. Nå eller aldri. Det er dette du har trent på. Jeg nekter å la dem styre meg. Vel, jeg liker lange lunsjpauser. Det tar meg sinnssykt lang tid å lære ting. Jeg er sinnssykt genert. Jeg er dyslektiker, og jeg er opptatt av mest mulig penger. For minst mulig arbeid. Christian? Vet du hva? Jeg er så glad for at du sa akkurat det der. Jeg var skeptisk da du kom hit. Men nå innser jeg at det er akkurat slike folk som deg vi trenger i reklamebransjen. Du er ung og ambisiøs. Og det er jævla viktig. Welcome aboard. Takk. Så, der er jeg. Ja, ok, men da tar vi bare et møte med dem senere, ok? Men hva med lunsj i morgen? Etters, kanskje? You and me both. Greit. Love ya. Hey! Jeg trenger den her. Hva skal jeg med den her?